Hallo alle sammen, og velkommen så mye tilbake til en ny vlogg. Klokka er 8, og jeg er på vei til Gardermoen. Jeg skal reise til London i dag. Og dere vet at det er en stund siden jeg har vært ute og reist nå. Jeg kjenner faktisk litt på flynervene. Altså, før så fløy jeg liksom 4 ganger i uka. Null stress. Nå som jeg har hatt en liten pause, så kjenner jeg på det. Så det skal egentlig bli litt deilig å bare sette seg på et fly, og så få litt den der, ikke skrekken, men få litt den greia der over. Jeg skal faktisk reise på tur med Sony Music, og skal jeg være helt ærlig, så er det et samarbeid jeg er så sykt takknemlig for. Jeg er skikkelig stolt av å være med i teamet til Sony Music, og kunne liksom, altså, høre på musikk. Musikk er jo noe av det gøyeste jeg vet, det setter meg i modus uansett. I dag er det faktisk en minikonsert som også er i samarbeid med Apple. Så sjukt! Det er Little Mix som skal ha en minikonsert i London. Jeg skal dit i dag, sove der til i morgen, og så hjem igjen. Så nå har jeg faktisk 3 timer i bilen hvor jeg kan høre på ny musikk og alt det her. Og det her er litt spesielt for meg. Dere vet ikke hvor mye power Little Mix gir meg. Det er liksom en jentegruppe på 4 som er bare sånn... Jeg har faktisk kriget med meg selv fordi jeg har bare håndbagasje nå. Så nå har jeg prøvd å pakke så lite som mulig. Noe jeg ikke er så veldig god på. Men jeg har pakket så lite som mulig, og det blir en kjempegøy dag i dag. Jeg skal møte Per nå om ikke så alt for lenge, eller når jeg kommer inn. En fra Sony Music, og så skal vi reise ned sammen, og det her blir så gøy. Jeg tror jeg kommer til å sjekke inn igjen med dere når jeg er på Gardermoen, fordi det er 3 timer til. Så vi snakkes når jeg kommer frem. Ok, nå er jeg fremme på Gardermoen. Jeg fant selvfølgelig ingen lader, sånn som jeg aldri gjør her. Nå skal jeg i hvert fall gå til terminalen. Jeg må spise litt. Jeg er kjempesulten. Men jeg gleder meg. Da er vi klare for take-off. Jeg har møtt opp Per her. Hei, Per. Hei. Hei. Per jobber i Sony, og vi skal da snart reise. Og så tar det cirka 2 timer før vi kommer frem til London. Og så skal vi derfra til hotellet. Hei, hei. Others travel in the meantime, please sit back, relax, enjoy the rest of the flight. Thank you. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily. But I'm worth it, cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it tomorrow. Da er vi fremme på flyplassen i London, så endelig er vi her. Nå skal vi ta et tog herfra til et eller annet sted, og så skal vi ta en buss derfra til et eller annet sted. Jeg tror vi skal være rundt Liverpool eller noe sånt nå, jeg vet ikke helt. Og så tror jeg vi skal slappe av litt, skifte litt og freshe oss opp litt, og så er det konsert. Jeg tror det er veldig greit for meg å ha med meg reisefølge nå, fordi både tog og... Nei, jo, tog og buss hadde ikke jeg klart å komme meg til... er det Liverpool? Liverpool Street. Liverpool Street, ok. Vi skal til Liverpool Street. Jeg hadde ikke kommet meg dit alene i hvert fall. Så nå skal vi finne toget. Toget bak meg her, så har vi undergrunnen, så nå er det rett fra tog, rett til undergrunn. Og jeg kjenner at vi har vært ute og reist, eller jeg har vært ute og reist siden klokka 6 sto jeg opp, 8 dro jeg, klokka er nå 5 hjemme. So here is our hotel, we're going to dirty. Vi er da fremme på Ace Hotel. Kult. Ok, så her har vi mitt rom. Det ser jo ut som en liten kafé. Det heter Ace Hotel. Det ser, altså, alt var så veldig sånn... Se her! Se så koselig! Og så bade! Åh, det lukter skikkelig fresh her. Jeg føler meg ikke fresh nå. Nå føler jeg har vært på reise så lenge. Klokka er snart... Hva er klokka? Jeg vet ikke, klokka er mye. Og se! En make-up-klut! Vet du hva? Det her gjør de lurt i, for de blir skittende. Det jeg tenker jeg skal gjøre nå er i hvert fall å få med det her, for jeg holder på å dø av varme inni her. Spis litt grann. Vi har kjøpt litt sånn kjapp mat, for det er ikke så veldig lenge til den konserten. Så her har jeg en chicken sandwich, en yoghurt. Så jeg skal bare spise det her fort, drikke kaffen min og skifte. Hallo! Se hva jeg fant!
Det er jo helt perfekt! Dette er en fun fact om meg, det her visste dere kanskje ikke. Når jeg var yngre, så skulle jeg spille elgitar. Jeg skulle bli kjempegod på elgitar, så jeg lærte meg en sang. Hør nå! Alle gode ting er tre. Det var jo absolutt ikke sånn. Men jeg tror det er litt annerledes på sånn her gitar, jeg. Jeg skal vise dere. Neida, men det har faktisk en gitar her inne. Jeg tror ikke jeg skal gi meg ut på den. Jeg tror egentlig at jeg bare skal komme meg i dusjen, ja. For hvis dere har sett så mange rare plasser jeg har vært i da, så tror jeg det er greit for meg to take a shower. Vi snakkes snart. Og så er jeg ferdig! Jeg har sminket meg litt annerledes, litt mer. Som ble det, det er jo helt mørkt her. I hvert fall litt annerledes, still the black outfit. Altså nå gleder jeg meg skikkelig til den konserten her, så nå skal vi bare ta med oss tingene våre og rusle ut. Jeg ble akkurat stoppet i securityen, og de fortalte meg at jeg har ikke lov til å filme her. Så det jeg kommer til å gjøre er at jeg må legge ut alt på Instagram. Jeg kommer til kanskje til å prøve å filme med telefonen eller noe, så kan jeg legge det inn, men jeg har ikke lov til å gjøre det. Litt krise, men sånn er det. Så jeg skal se om jeg kan få noen klipp som jeg kan filme og kanskje legge ved. Hvis de er så streng at ikke jeg kan det, så får jeg legge med bilder. Bilder kan jeg legge med. Ok, da er vi live fra mobiltelefonen, ettersom de tok kameraet mitt, noe som er veldig spesielt. I hvert fall så er vi på konserten nå, det har ikke skjedd så mye enda, men vi sitter her. Det ser ut som jeg sitter helt ensom, det er jeg ikke. Det er ganske mange her altså. Ja, nå begynner det snart. Ok, er vi klare? Because we feel like right now, in this day and age, there's such an obsession with people trying to look perfect, especially on social media. For det første så fikk vi også høre sanger som ikke er ute enda. Eller når dere ser det her, så er det faktisk ute, for da er det nye albumet ute. Så det må dere gå og sjekke ut. Ja, som jeg sa, altså herregud så gøy. Det der er rein girl power, altså. Det er ikke mer å si. Vi har koset oss. Jeg håper at jeg får alt fra mobilen så bra som det var. Klokka er mye. Vi har vært lenge oppe. Nå har jeg liksom brukt siste energi min på bare bæs. Det var dritkult. Det var en bra konsert. Herregud, altså. Dere har jo sett det på både filmen som jeg, eller det jeg filmet med mobiltelefonen, og alt det der, så har dere sett at these girls know their stuff. Hvis dere vil se mer av konserten, så må dere gå inn på Sony sin kanal.
så den på YouTube. Jeg linker den nede og sikkert oppi her. Der har vi også filmet en egen video der, så gå inn der. Nå er vi på vei tilbake til hotellet. Klokka er 12 hjemme, 11 her. Og vi kjenner egentlig nå at det skal bli godt å komme i seng. Yes! Eller hva sier du, Per? Yes! Peace out! Ok, liten tur innom Mac-eren før vi går og legger vars. Hva vil du ha? Det var en signature spicy. Jeg må bare si at livet mitt nå er helt perfekt. Jeg har en nuggets, jeg har en cheese, jeg har en fries. Så skal jeg inn på rommet, og så skal jeg spise McDonald's til jeg sovner. Vi snakkes i morgen. Natto! God morgen alle sammen! Klokka er 9 her nede. Jeg sov som en stein. I dag er faktisk hjemreisedag. Ja, det her går veldig, veldig fort. Det gjør det. Her ser jeg de har en breakfast thing. Jeg skal i hvert fall komme meg ned, få spist litt, og så tror jeg vi starter dagen derifra. Nå glemte jeg jo å vlogge alt, men jeg har spist det meste. And I'm back on my room. Altså, se hvordan jeg går. Jeg har veske, joggesko, joggebukse. Altså, I'm a fashionista. Neida, men klokka er nå... Ja, hva er klokka? 9:30. Jeg skal egentlig bare samle alle tingene mine nå, putte det i håndbagasjen. I hvert fall så alt det står klart, for jeg hadde lyst til å gå litt rundt i byen, bare å se. Jeg er jo et stykke utenfor sentrum, jeg er i... Hvor er jeg? Jeg har vært her så kort at jeg husker ikke. I Shoreditch er jeg. Og nå merker jeg jo veldig, altså alltid når jeg har vært på tur, så merker jeg veldig det jeg på en måte føler at jeg kanskje har mistet litt når jeg var... Når jeg reiste rundt hele tiden før, så henter du ekstremt mye inspirasjon, du henter motivasjon, du ser masse folk, du får masse inntrykk, det er masse folk med forskjellige stiler, det er masse... Altså, alt er så annerledes, og man får så mye mer inspirasjon av å se og oppleve, og det er det jeg kjenner kanskje litt at jeg har mistet litt nå som jeg er mye hjemme. Og da er det jo ekstra bra når jeg liksom er på tur og får mye inspirasjon, føler at jeg får noe innhold til vloggen, litt sånn som dere kan følge med på. Det har vært så kult å se konserten, så husk å gå inn på Sony sin kanal for å se resten av konserten. Det var god stemning og god kok inne på det lokale, for å si det sånn. Så jeg tror man kan konkludere med at det å reise og flytte på seg og alt det der er noe jeg trenger i livet mitt for å liksom... Bare for å få litt mer input, for å ikke liksom bli så satt hjemme og gjøre de samme tingene om og om igjen. Jeg tror vi skal reise herfra rundt 12, så jeg tenker at jeg skal jobbe litt, jeg skal gå litt rundt og kikke, se hva vi har rundt vår kjær, kanskje kjøpe meg en kaffe og bare slappe av. Den reisen hjem blir jo ganske lang uansett, det er jo herfra til flyplassen som tar et par timer, og så tar jeg fly et par timer, og så kommer jeg til Gardermoen som jeg kjører 3 timer. Så jeg vet ikke hvor mye mer jeg kommer til å vlogge nå, jeg har faktisk ikke kjøpt en dritt. Jeg kom hit klokka 5 og dro på konsert klokka 7, så det er liksom 2 timer der hvor jeg egentlig bare dusja og skifta. Men som sagt så har jeg kost meg så mye, så tusen hjertelig takk til Sony som tok meg med hit, som ville at Per ville ha meg med på tur. Det er koselig. Jeg tar nok med noen klipp her og der fra turen hjem, men i hvert fall tusen hjertelig takk for at dere har følt med på den videoen der. At dere har giddet å vært med meg på tur. Jeg skal samle sakene mine, pakka så mye sminke som jeg ikke får brukt, for jeg kjenner at jeg kommer til å reise akkurat sånn som jeg er nå, hjem i dag. Da gjør vi oss klar for hjemreise. The Queen's Terminal. They know that I have arrived.